Rundt 300 eksiletiopere demonstrerte i Tasta bydelshus lørdags ettermiddag. Flere av dem kom reisende fra hele landet for å delta i protestene mot diktaturregimet i hjemlandet. Det var den etiopiske ambassaden i Stockholm som arrangerte møtet, og målet var å samle inn penger til et omstridt dammprosjekt. Vi står sammen for å støtte menneskerettighet i Etiopia. Vi krever rettferdighet. Allahu akbar. Stopp apartheid i Etiopia. Politiet rykket ut med tre biler. Seks politimenn tok seg inn i lokalet der de stoppet møtet. Alle sitt ned. Hør du ro? Da er møtet avsluttet. Nå er det bare å gå. Det er jo veldig enkelt spørsmål. Jo, men... Vi skal ikke diskutere. Nei, jeg skal ikke blande. Stemningen ble til slutt så amper at de valgte å føre ut de to ambassadeansatte. Hold on, hold on.